Du, er det det vi skulle kalle serien? Spinnkontoret. Nei, men jeg tenkte mer på bildet. Jeg skulle sikkert by det var, men jeg husker ikke hva den heter. Pattertown? Nei. Red Bull Village. Når jeg har spilt SimCity, så jeg kan byene mine for sånn London, tror jeg. Ok, jeg må gjøre noe hver gang jeg starter Steam. Hver gang jeg starter Steam, så er jeg nødt til å stoppe sånne updates til alt det som finnes av drit i verden. Og jeg vet veldig godt at jeg kan si at ikke er utoppdatert et spill her, men det er noe man inn i en meny. Du er for god for det. Ja, ja. Kommer tilbake til spillet 3. I dag har vi med oss, endelig. Dan, hvordan går det med Adams matkasse? Og den sunne spisingen deres. Hva var det du valgte? Vi valgte den sunne lettkassen, og vi åpnet den første gang i dag. Og vi har avbestilt den. Men hyggelig den som kommer, heter han Adam. Det var faktisk Adam selv. Ja. Nei, det er rett med. Sunn og lett, Karsten. Kristoffer? Kan jeg bare... Jeg synes dette er en kjempeide. Vi skal få ta det mens noe installerer. Hallo! Jeg spiser kjernen lyren en gang til. Det kan ikke være til oss. Bare Anders Borskens bare, slutt. Slutt å tøys med det der. Wish we were, though. Jeg skal sjekke om vi har litt. Planetside 2. Free to play? Massively multiplayer online. Nei, MMOFs. Nei, vi hopper over det. Vi må begynne med. Klager, folkens. Nei, jeg skal ikke ta launch til game. Some things never change here at the office. Polydome. Polydome høres faktisk perfekt ut. Polydome. Hva er dette for noe? Jeg synes det er en Pokémon. Det er et verden hvor ting endrer seg når du interacter with it. Musical? Nei, det... Det var ikke mer... Kan jeg... Nei. I guess we'll never know. Notice, requires a virtual reality headset. See the VR support section for more info. Goodbye, Polydome. Back to the spinner. Now, Dungeon Defender. Åh! Oh. Takk om 20 GB. Hæ? Er det noe som heter Evas matkasse? Det er bare Eva Bingo. Eva Bingo. Dette er ikke tilgjengelig. Dette bør vi lage. Dette er en business-idé. Det er Chris-matkasse. Ja, men da har vi en domene vi kan registrere vi da. Kan legge en sånn underdomene til spillkontoret.no. Ja. Hva var det den kassen heit igjen? Prøv å være Evas matkasse. Prøv da. Men hva er dette? Spillkontoret. Abonner. Som en sånn gif av at du står og gjør sånn som en nakken fordi du har sett Pokémon-videoen. Hva var det for noe, Dan? Det var spinat og blomkål hevet i en blender. Og varmet i en panne. Jeg må si at jeg synes den fargen er grisekul. En kul farge? Ja. Kunne du farget veggen i meg? Ja, gorgeous. Jeg synes det skal faktisk... Er det godt? Ja, det var lyr og poteter. Kan du telle på en hånd hvor mange ganger du har spist fisk i ditt liv? På en hånd, nei. På to hender? Kanskje. Jeg vet ikke. Det bør du jo. Du er jo snart konfirmant. Hva er din favorittfisk, da? Favorittfisken min Macfish. Er... Fish food av Ben & Jerry's. Fish food? Finns det noe etter det? Det visst nok. Jeg hørte den i dag. Hæ? Oh lord. Jeg vet ikke om det er den. Det er favorittfishen min. Åh, det var jo alt så godt jo. Chocolate ice cream with gooey marshmallow swirls, caramel swirls and fudge. I want fish food now. Hva er fudge fish? Det er sikkert bare sånn skumgummifisk. Ja, du ser de på bildet. Ja. Så er de som å fiske. Det er en god fisk. Det du sier, Dan, er når du blir anbefalt av... Lager fisk til middag! Woo! Fish food! Sitter Dan der. Står ikke Lotte bare. Jeg lager dyr til deg. Dette tar alt for lang tid. Skal vi spille et annet spill mens den lasten er? I spillertrid så må vi faktisk slutte å spille et spill. Ja, preker vi bare. Ja, det er ikke vits. Skal vi spille den her? Spill. Ja. Eller han står på nedlastning for det. Warface. Det er jo et perfekt navn. Warface er jo et... Er ikke det folk som har laget Far Cry? Launch the game! Fikk jeg snakke med i size da? I size så snakker vi... 6 gigs of available space. Ja, men det er bare en last ned 50 megabyte i sånne zip-fil. Og så unpacker ikke han til 6 GB. Vi kan starte nedlastningen nå. Det er sånn det funker. Er ikke det? Vi kan starte nedlastningen nå, så spiller vi det i spillotteri episode 18. Oi. Men kanskje vi later som vi spiller det nå, da? Åh, Chris! Pass! Ta han!
Ok, hack in i security kamera. Ok. Du må bare ta og klippe bort. Third person mode. Klipp ned den linja. Klipp bort linja. Bare legg noe over der. Nei, det lukker helt. Nei, der skulle ikke du stått. Ok. Shit, hva det var? Jeg synes du hoppet litt fra bane til bane nå. Shit. Nei, det er du som klipper dette, Dan. Oh, ja. Sykt bra klipping. Men da må vi time hva vi sier med klippene. Åh, oh, wow. Klippet med deg. Åh, det var klipp. Åh, jeg kan ikke bare si det. Jeg elsker klippingen. Der, nå går vi inn. Det er meg. Oh shit, dere aner ikke hva jeg har sett her inne. Matrix? Dette her var jo skummelt. Åh, nei, de er overalt. Wow. Jeg er they're omringet. Everywhere. Oi, det er sånn hård greie. Okay, Warface. Wave, dette var Warface. Okay. Skål. Veldig bra spill. Super spill. Jeg er glad med å spille Warface. Du tok oss titel etter denne. CryEngine og greia. Helt bra ting. Yes. Du må klippe CryEngine en bit på begynnelsen, sant? Sånn at det er jo, okay. Det kommer alltid på begynnelsen av spillet. Ok, den skal jeg gjøre. Dungeon Party. Se, vet du, det var jo småfrekke 926 megabricks. Det var jo ikke så galt, det. Nei, det er mye bedre enn det der på 3,7. Så hvorfor det andre tar 5 timer? Altså, vi har ikke spilt noe. Jeg har drukket opp Red Bull, men... Hvor tre ganger? Har du... Fisken var ingenting som Ben & Jerry's fish food. Til å snakke med dere igjen. Shit, han. Du er jo feisty man. DNA. Er det det du kaller deg for? Når du, er det hackernavnet ditt? Det er DNA. DNA, ja. DNA? Ja. Good job. Takk for din tilbakemelding. Du vet at en lang ansatt... Sitter der en stakkast der, sant? Jeg synes jeg ser, sitter med Dan på chatten, men nå har vi fått noe drit igjen på mail. Der, nå har vi fått en morgon. Hva kan man på nå? Nå er det 20 minutter. I haven't installed a single game. Jeg glemmer ikke å redigere den. Du har ingenting klubber mellom, det er bare oss. Ja, det er jo bare oss. Og så det som måtte foregå på den skjermen, om det er Adams matkasse, som vi fortsatt ikke er sponset av, men... Ring. Du mener vi kan få sponsing av de nå? Ja. All publicity is good publicity. Hvis de kan lage en matkasse som er godkjenner. Gamerkassen. Det kan være stemplet godkjent av Dan. Hva hadde det vært i kassen, Dan? Åh, ok. Dag 1. Red Bull suppa. Nei, altså, dag 1. Nei, det første jeg lurer på er... Det var det. Du får jo en boks på mandager, som skal inneholde maten for hele uken. Ja. Hvor mange Baby Ray's sausebeholdere skulle vært med? Okay, det kommer en flaske i uke. La oss være reasonable. Ja. Okay. Ja. Middag dag 1. Det var ett stykk biff. Biff. Bare en biff. Hvor mange gram? Per person. Dette ser mye om en mann. 400. Oh, jævlig. 400. God. Per person. Dag 2. Blodtryksmedisin. Det første som vi møter deg når du åpner, det er sånn, du må, sånn der, warning. Hvis du er gravid, has been approved by Dan, but he is an idiot. Hva på dag 2 da? Burgere. Åh, i flertall. Så det er en biff, man har hentet burgere. Hvor mye gram kjøtt er det i en burger? Hver burger? Per burger. Mm. 200 gram. Åh, that's a good amount. Og det er... Hey, Dungeon Party! 3 burgere per person. 600 gram kjøtt jeg liker rødt kjøtt as much as the next guy, men dette begynner å høre så mye ut. Ain't no party like a dungeon party! Så ja, visste det om at det var noe log in og noe accounts der. Da hadde han smaket seg. Da hadde han smaket seg. Perfekt. Det er perfekt. Det er det vi skal kalle det faktisk. Da hadde han smaket seg. Mission of hero, choice of... Oh! Ginger beard, bro! Wizard, thief, oh, executioner. Thief? Det var ikke en thief. Så du kan være bold på Gwainer. Bård! Det må jo bli Bård. Hva skal han hete? Bård. Bård Bard. Bardas. Det er masse uthenging om Adams matkasse. Hvis vi putter Adams matkasse i tagsene da, tror du de kommer til å finne oss da, og så spør om de kan få lov til å punte på inntrykket med å gi oss matkasse? Åh! Dette er jo basically... En MOBA. Diablo. Come on! And rough! The Bard. Nei, Bård. The Bard. Nei, bare Bård. Bård. Bård the Bard. Bård the Bard. Emma Bård the Bard! Burns. Freezes. Det er ikke matkasser, du kan få de enten... Ja, det er det vi gjør. Vi driver og leverer matkasser. Bård, men du leverer... Ja, det er gang. Bardams matkasse. Ding dong! Da han bare ikke lukker opp, det smaker så dårlig. Pyramid. Pyramid spill. Au, de angrep meg. Wow. Ah, hei, matkassen sin på han. Han begynte å slå meg med gitarren. Det er jo også. Leveringstid. Ta den, Chris! Åh, det var nesten. Dør jeg? Nei, jeg tror du nesten. Gå for å bli vinn. Aha, den pyramiden var ingen match for meg. Nei, ingen match for Bardams matkasse. Det ser ut som dette er vondt. Okay. Tøff musikk, da.
Unbreakable. Super Edition Box! Jeg skal gi deg matkasse. Heller det så han bærer. Bård? Bård bærer. Oh, Indiana Jones! Shit, dette er jo alle ting vi er glad i. Ruller sammen inn i et. Fast pyramiden har fallet etter deg, for some reason. Dette spørs. Er det til slutten? Flygende pyramider. Er det til slutten på Badam? Oh! To add injury. Jeg tror jeg glemte å bruke noen ting her. Jeg kan gjøre det bedre neste gang. Ok. Du, dette er litt av en kasse. Ja, dette er den sunn og lett. Feit og... Feit og enkel. Jeg har lyst til å... Jeg har lyst til å lage en usunn matkasse. Det kommer med Adam slår alle nyere salgsregårder. Ja. Du kan kjøpe ting i kassen. Det er ikke nok spillpoints. Kan du kjøpe nye ting til matkassen din? Å nei, nå kommer det en pyramide. Dadam har lagt inn pepper. Hvorfor tar jeg ikke det her nå? Hax! Han brukte den. Å, han går gjennom der! Han er smart. Hvorfor? Stand and fight da. Lights out. Sound off. Guerrilla radio. Turn that shit up. Hva er dette for et sted? Happy Train. Red's Treasure. Høvende. Og nå var det skummelt. Blue's Treasure. Det er veldig på at det var. Men det er certainly something. Ja. It is something, I guess. It is something. Heels. Det står du skulle leke hide and seek, så jeg forstår at du gjemmer deg. Heller den er fucking hyl. Dadams matkasse has just killed himself. How clumsy can you get? Oi, her er du en mappe, ja. Det har ikke jeg sett på. Exit, exit. Skal, ja, men vi kan komme tilbake til dette her en annen gang, tenker jeg. Vi skal jo ha flere episoder av dette. Ja, ja. Oh, ja. Ny serie, dette. Er det ferdig det andre om nå? Det var ikke kommet så langt. Post-apocalyptic world. Join other mercenaries and brutal team coming. Jeg liker ikke redd. Oh! 80 hot plenty. Og så bare... Hva vil du ha resten da? Sier det mens i dag. Så kule skins da. Skins? Tror du vi kan bruke penger på skins her? Skal vi starte den første Blackshot-butikken? Blackshot gambling-siden. Forferdelig dårlig ut. Nei. Kan du ikke si det? Det så elendig dårlig ut. Se hva jeg fikk den da. Hva kan du si det? Det ser jo fantastisk ut. Hvilke Call of Duty har du kunnet hatt et skytevåpen og et sverd? Det ligner jo på Doom. Det siste. Black Ops 3 kan du ha. Åja. Dropping knowledge. Det er bare du sa det før. Snakk om det. Papaya Play. Papaya Play. Det er jo bare gode ting. Nå spiller vi det dette da. Ja, kom igjen. Åh, det er litt dårlig framerate på et spill her. Vertigo Games Inc. Klipp vekk den her, så må du bare legge den ned. Den klipp det bort. Kult nå. Den er det. Åja. Vi fikk ikke opp grafikken mer enn dette, dessverre. Du snikker deg inn på de fra siden. Ok, måten vi tror å angripe disse her. Ok, jeg liker at du går inn i third person av og til, og der går du inn i first person igjen. Oi, det er jo meg. Jeg mistet øyet i den forrige kampen. Oi, var det deg det? Men lenge siden jeg hadde sånn, dere Red Bull, kjente jeg. Ja, trenger jeg en liten sånn... sparker deg godt. Jeg vet ikke hvorfor jeg åpner den en gang. Hun der gikk overraskende lite kledd, må jeg si. Luftig. Altså, de der går jo med full armor i tilfellet blir skutt. Hun tror han hudsykdom eller noe sånt. Tenk på det. Hun får lett eksem. Nei, uffa meg. Jeg vet hva, nå gir vi oss. Det er nok. Vi har ikke spilt Blackshot. Vi kommer ikke til å spille Blackshot. Sorry. Gud, du holder på å laste ned eller registrere. Søyra! Dette derimot, dette skal vi spille. A puzzle platformer with a non-linear gameplay. Høres ut som noe for oss. Dette er jo den perfekte størrelsen av spill. The sweet spot. Til og med dagens nett, så kunne dette fått spilt i løpet av en dag. Jo. Den har fått seg godt nett. Jeg har 66. Eller til og med i løpet av mitt nett, så kunne dette vært i løpet av en dag. Hæ? Jeg har 225. Doesn't work. Nei. Det var det da. Hvor mange bokser sånn, skal du med i Dadams matkasse? Det må jo komme to for dagen. To for dagen, så 10 stykk. Ja. Nice. Det høres ut som en pakke. Nei, du må ha litt helgen også. Og da må du ha litt mer. Så rundt opp til 20. Rundt opp til 20. 20. Da er vi enige. Dan? Ja? Onsdag. Ok, så vi har... Hva spiser jeg på onsdag når jeg skal ha... Ha det ferdig! Hæ? Ja, oi, husk... Nei, ikke stjell den koden min, folkens! Copy key to clipboard! Nei, det trenger vi ikke. Jo, gjør det. Du kommer til å angre. You will regret it. Jeg får stille på innstillingen. Alright! Dette minner meg om kvernekin, altså. Nå er vi i gang. 3, 2, 1, 6, 5, 4, 0. A password is written on a wall!
tok bilder av deg, Gjøte, så... Ja, men gjorde du det nå? Ja, så da har du kan da fotos her. Ja, du har ikke tatt et eneste bilde. Then press S to capture a photograph. Jeg har tatt et bilde da. Konge. Se bildet. Se bildet. Ok. Er det godkjent? Det er... Det heter kvinne på boks. Kvinne på boks. Oi, gå på den! Det var en checkpoint. Wow! Hvis du blir skadet, så blir du teleportert tilbake inn hit. Disse ser skumle ut. De ser veldig farlige ut. Det der er tøyballene. Operated device. Vi holder det. Laser enabled. Wow! Oh! Laser disabled. Nice. Åh, en til laser! Passordet, du må finne bildet! 3, 2, jeg husker 1, 6, de siste 5, 4, 0, 0. Tre tallene. 3, 2, 1, 6, 1, 6, 5, 0, 0, 0. Dan, jeg hadde ikke klart uten deg. Dan er alltid her, og husk å ta. Hva skulle vi gjort hvis ikke vi var så tre stykk? Jeg tror jeg er slet. Åh, du må lage checkpointing i stedet for her! Hva er historien? Jeg elsker alltid hvor sykt engasjert Petter blir når vi spiller disse spillene her. Det er veldig rart, Petter, hvor... Jeg føler jeg møter en helt ny person av deg. Sant. Dette her er altså... Uten noe livsknitt. Hva er historien hennes da? Dette er Shanae. Shanae? Og hun... Ok, så X, fly, og pi. X, X fly, lur, og pi. Og pi. Pi? 3,14. Ja, men var det pi-tegn? Ja, litt... Jeg ville heller ha stilt spørsmålet med fly, med flyet ja, mitt. Bare, ja. No! Rett at... så langt... Shanae, what should you do now? Ok, så hun skal jo på fotografistudiet. Ja, det er det som er historien. Du har lest dette, du. Jeg går på folkehøyskole. Åja, hun skulle på folkehøyskole. Ja. Men hva er det spesialisering i? Foto, vel? Foto? I foto, ja. Foto og puzzle-løsning. Skolen? Ja. Den ligger i Finnskogen. Oh, Prince of Persia. Det er basically det det er. Shanae, Princess of Persia. Nei, der er noe. Ta den der beholderen som de har kaffe på bryggen på sånne stadion og sånn. Kaffe! Ja, for det var det det var. Impulse Homebrew. Charge. Ja vel, så det er litt brennevin. Hjemmebrygget bomba. Altså hun skal planlegge fest, hun, på den... Her må du sprenge. Oi, så hun kan klatre. Spider-Man. Hva skal jeg ikke si det? Da får vi mye smart av meg. Du, er meg en fin en? Hvem er det som klatrer sånn, egentlig? Dyr Shanae, og Shanae. Are you coming to the party, Shanae? Shanae. Shanae. Watch me, Shanae. You know the song? Nei. Now watch me whip! Now watch a nay-nay! Du kan hoppe vel når du er på toppen her? Nei. Altså double jump. You can use your momentum to climb up, so run towards the wall on the left and jump so that you hit it when you're in the air. If you're holding up arrow at the moment you touch the wall, you will get a vertical boost. Takk og lov at jeg kan lese. I jump up the wall one when I'm in the air sometimes. Saying acid. Nå dør du. Certain liquids, if it power up for a limited time. When you're powered up, jump and then quickly press A. Det kunne du helt sikkert gjøre. Gå på den gjørmen igjen. Sånn. Og så kan du fly. Ja, du skal da. Åh, han skal fly til høyre. I believe, Shanae. Det var jo for at du kunne gå til gjørmen den veggen. Kunne du gå gjennom veggen? Ja, du ble jo om til et lyskula. Nei, det var bare at du kunne fly. Så du kan jo ikke The Holy Ghost. Men du fløy ikke. Det er fremdeles Shanae. Hva var det du skulle trykke da? Pallene er så dårlige. Run towards the wall to the left and jump so that you hit it. Den ringen der. You can use the PDA to teleport back to the ship instantly. Åh, nå kan vi tape. Hva skal vi bruke både hjemmebrenten og tapen til da? Skal jeg lage mixtape som jeg skal ta med på festen? Det er det. Was not prepared. Hvorfor går du hjem igjen nå da? Nei, men hva var det? Kunne jeg gjort noe annet der oppe? Altså, den der tingen som du plukte opp var jo bomba. Så du kunne jo sprengt deg gjennom. Spreng skipet ditt. Det var jo ikke det. Det var hjemmebrenten min. Impulse charge. Ja, men det var... Er det navnet den der oppe hjemmebrenten min? Det er bare... Nei, jeg har... You want some impulse charge? Er det trygt? Sure. I always had these three eyes. Go left. Like the song. Det var en bra sang. Takk. Jeg synes som noe Shanae kunne ha laget på folkeskolen. Shanae Twain?
Ja, det er det hun heter. I did like that. Da må vi bare ta alle disse hoppene. Og så har hun og så har hitsangen som heter I'm not too impressed by that. I'm not too impressed by that. Nei, nei. Don't get my homebrew, I tape you, all right. Jeg er ganske sikker på at du kan hoppe gjennom den veggen, altså, med å bli om til den der flammeballen din. Så du mener jeg skulle opp her, ok. Yes. Flame on! Går hun, hva er hun, går med julenissedrakt for deg? Nei, nei, du går på folkehøyskole, sier jeg jo, og da er du din egen... Folkehøyskoledrakt? Da er du din egen kjede, sånn, quickly per se. Nei, det der, det der. Det går jo ikke, det er. Men spreng deg gjennom. Teleport back to the ship. Teleport. Det er det hun må si hver gang hun åpner PDA-en. Mm. Og hun bare, damn it, I am Shanaynay. I'm Shanaynay. Shanaynay Twain. I'm not too impressed by that. Shanaynay. Der vet du, nå teipet vi opp og fikset motoren. Ja, for det er lurt motoren. Å teipe skipet sitt. Altså, motoren skal fikse, fungere. Hadde vi trengt det var litt teip. She MacGyvered that ship. Let us fly somewhere else then. Yeah. Asch. Oh. Hun filmer jo. Nei, my name is, Saira. Det er ikke nei. Sant. Det er vommet litt her. Det var navnet på spillet, det. Shanaynay Saira Twain. Det er spillet nå som snakker. Alt endret seg 3 år siden. Ja. Når jeg begynte på folkehøyskole. Ja, og gikk inn i et forstørrelsesglass under havet. Da kom noen en Porsche Carrera. En Porsche Carrera. I was soon on Mars, but my sister was gone. I talked to a boy. Som bodde i et grønt tog. Bobo. Bobo Baggins. Bobo and Shanaynay. Bobo and Shanaynay. So, you have a ship. I'm not too impressed by that. You live in a train. So, you're the only human being left in the world. I'm not too impressed by that. Yeah. Tror du noen tar denne referansen? Alt har denne referansen. Øler du spillet nå? Dette er yndlingsdelen av spillet mitt. Det er jo ganske tungt spill, altså. Ja, det kan være litt loading. It's eating up my ramps. Ja, det gjør faktisk det. Du ser bare ikke den egentlig bare. Ja, nei, men følg med på vår søsterkanal Dadamskontoret. For å få med deg resten av kontoret. Nei, spinnkontoret! Spinn! Altså, for det er spinn, sant? Fordi det vi spinner jo. Og så i stedet for spill, så er det kontoret. Altså, spinn. Altså, skjønner dere? Jeg tror ikke dere skjønner. Tusen takk alle sammen for dere så på denne episoden av Spillotteriet. Spinnkontoret. Spinnotteriet. Shanaynay. Ok. Twain Twain. Vi spilte 2 fantastiske spill i dag. Vi snakket om veldig mye viktig. Husk å abonner på Badams matkasse hvis du skal ha 3 kjøttfulle middager og mye Red Bull. Plus, det er 2 siste dagene får du ikke mat, for da er det bare sånn kroppen bare må hvile. Du går i koma en liten stund. Ja. Ja. Ha det, alle sammen! I'm not too impressed by that.